løsningene. Det vi skal gjøre i dag å slå opp på side 352. Vi slår opp på side 352, og vi skal da gå gjennom og få en oversikt over det kapitlet her. Så det vi gjør nå, det det at vi ser da at dette her på side 352, og vi skal nå ta og få oversikt over kapitlet. Så det jeg skriver på tavla nå, og jeg kommer til å skrive på tavla i hele timen i dag, det en oversikt som ikke står direkte i kompendiet, så dem av noen som vil skrive av tavla, kan da gjøre det på et egen notatblokk ved siden av, for det ikke plass i kompendiet, for sannsynligvis hele oversikten vi skal skrive i dag i forelesningen, står bare indirekte i kompendiet. Altså det bare en oversikt over hele kapitlet. Det jeg skal gjøre nå, så dem som vil skrive av dette her, de gjør det ikke i kompendiet, for der det ikke plass til, de gjør det i egen notatbok. Greit. Da har vi at y, er dere som husker hva y-variabelen var? Ja, spørsmål. Hvorfor hopper vi over kapittel 7, blir det spurt? Det fordi at vi har ikke sjans å rekke det. Det fordi at nå har vi egentlig bare i dag igjen, pluss neste uke, så det påske, og så det en uke, og så vi ferdig. Derfor så rekker vi ikke kapittel 7. Så, egne notater. Y, er dere som husker hva slags variabel det var? Hva det beskrev? Effekten av? Legemiddel, ja. Medisinen. Legemiddel eller medisinen. På en tilfeldig valgt pasient. En tilfeldig valgt pasient. Det var Y. Og det sa vi var tall mellom 0 og 1. Det betyr at hvis det for eksempel 0,93, så betyr det at medisinen har en effekt på 93%. Da er du 93% frisk da. Så Y'en er et tall mellom 0 og 1. Så gjorde vi en realisering av denne effekten her. Realisering av estimator. Og da vi sa det at forventningsverdien, og den der, jeg skal faktisk ta og skrive opp det, for det såpass viktig å ha antakelser. Så det gikk... Oi, sånn. Er dere som husker antakelsene? Rekk opp hånda og fortell meg hva slags antakelser vi har. Hva det jeg skrev på tavla her? Ja. At y er normalfordelt, det er helt riktig. Ikke nok med at bare y er normalfordelt, som er y'en for en tilfeldig valgt person blant alle 15.000 som har sykdommen. Det er helt riktig som du sier. Men i tillegg til det så har vi at... Så y'en er normalfordelt, det er helt rett. I tillegg så har vi at... uavhengighet, independent, det har vi også, slik at alle pasientene er uavhengige, det har vi også, står også her, enda mer enn vi antar, ok? Så y'en er normalt fordelt, de er uavhengige. Forsøksvariablene er også normalt fordelt, det betyr at de 100 som vi har valgt, av for eksempel 15.000, de er også normalt fordelt, og de er representativt for alle 15.000. Og alle 15.000, men y'en er fortsatt for én tilfeldig valgt person blant de 15.000. Men så har vi tatt og valgt ut av de 15.000, så har vi valgt ut 100. Og de skal være representative for de 15. Og hvis de det, så antar vi at fordelingen til y'en, som er effekten av om pasient nummer 2, den har en fordeling som er lik den som for hele 15.000-ensemblet, og alle sammen har samme normalfordeling med en viss forventning og en viss usikkerhetssigma. Det det vi antar i bunn.
Realisering av estimator. Så hvis vi tar my hatt, det var en estimator. Så med hatten så det bare et estimat. Men nå ser vi at da tar vi lille y1 og lille y2, og opp til lille yn da, som 100. Og så har vi et estimate av den der, altså tallverdien. Det ser vi, jo, de det samme som bare sa vi var, eller vi sa at et godt forslag til det var bare y gjennomsnitt. Og det vi gjorde tidligere, da fant vi at y gjennomsnitt, det var i forbindelse med den pasienten som var syk, at gjennomsnittet ble da 89,67% frisk. 0,8967. Vi kjenner dessverre ikke den sanne myen. Men vi har et estimat på 0,8967. Spørsmål. Hvor sikker er vi på at 0,8967 er den sanne, er den virkelige? Nei, vi er ikke sikre på det, men vi kan lage et konfidensintervall og si da at hvis du er for eksempel mellom 0,88 og 0,91, så er vi for eksempel 95% sikre på at den sanne verdien my ligger innenfor det intervallet. Det det vi kaller konfidensintervall. Så vi ønsker å finne et konfidensintervall for den sanne my. Ønsker. Å finne. Konfidensintervall. For. Den sanne my. Numerisk løsning, altså realisering, da skal vi kalle det. Slik at vi bruker samme terminologien som før. Realisering betyr tall. Da gjør vi en realisering av variablene, eller realisering av estimatorene. Realisering, da sier vi tall. Og jeg skal bare skrive opp svaret nå. Og svaret dette. Og så skal vi si litt mer om det etterpå. Lower bound, og så ser dere det, at de sier lower bound for my. Så vi har en my oppe der. Og så satt jeg at vi har en antall forsøk, eller en, og antall forsøk vi har i vårt tilfelle da bare like 100. 100 pasienter har vi valgt ut. Det den nedre grensa. Den øvre grensa upper bound. Ja, hvilken størrelse det vi finner konfidensintervallet for?
Jo, denna. Den sanne myn, som är ukänd. Så därför så sätter vi att det är en my där. Och så att vi har en antal försök och så sätter vi in talet och ska vi göra det efterpå. Så får vi 0,8886 och den övre är 0,92. 0,9048 väldigt. Alltså. Det är för tillfället alfa lik 0,05.